Det holder bare ikke, altså. Nå må det skje noe. Nå har vi gått og ventet i over et år. Strømprisene skal ned. Det var beskjeden fra lørdagens demonstrasjon på Torgallmenningen. Vi tok oss en tur og snakket med noen av demonstrantene. Vi har uanstendige strømpriser, og det synes vi er, det synes vi er for gale, og derfor så vil vi protestere mot det, fordi at hvis ikke en protesterer og sier klart ifra at en ikke finner seg i det, så har en jo godtatt det, og det gjør vi ikke. Det er så mange som lider av disse her høye strømprisene, og ikke har råd til å leve på de inntektene som de har. De klarer seg ikke på det. Og da synes jo vi at politikerne må foreta seg noe, og de gjør det ikke. Og da blir jo vi nødt til ut i gatene og så si fra, sånn at de skal bli oppmerksom på oss. Det som jeg håper på å få til, det er at folket samler seg om saken. At folket ser at oh ja, men det er mange som faktisk mener det samme. Det er forferdelig for alle fattige mennesker som bor i dette landet, som må spare på hver eneste krone for å kunne klare å overleve. Strømmen skal forvaltes til beste for det norske folk. Og sånn han er blitt forvaltet nå, så er han ikke til det beste for det norske folk. Det går utover folks private økonomi, og det går utover arbeidsplasser i Norge. Det man tjener på eksporten ut av landet, når økte priser, strømpriser, så tjener man mer penger. Så de pengene burde de få folket til gode. Det er ikke riktig sånn som det er gjort nå. Men hva tenker studentene om priserne og strømstøtten de har fått så langt? Liksom når strømprisen var oppe i sånn 7 kroner her om dagen, så måtte jeg nesten bare fære hjem. Og så selv når jeg var hjemme, så kom det jo fortsatt priser opp på 100 kroner nærmere. Nei, det er jo veldig kjipt. I hvert fall når man er student, så har man jo ikke så mye ekstra rytme. Ja, jeg håper jo det, at man får litt mer støtte. Det holder jo ikke så lenge den strømstøtten man har fått med de prisen som er nå. Jeg har ikke hatt så mye problem med det nå. Jeg har liksom kunnet levd litt mer komfortabelt, tatt litt mer varme i huset og ja, slappet litt mer av.